Det her, det er vakre Lommedalen, det er her jeg bor. Og skal vi tro forskningen, så har det masse fordeler for helsa mi. Vi har vel alle hatt en følelse av at det å være ute i naturen, det er bra for helsa. Men nå begynner også forskningen å bevise dette. En større britisk studie har nemlig vist at de som bor i nærheten av grønne områder, de har langt bedre helse enn de som ikke gjør det. De har mindre diabetes, lavere kolesterol, lavere blodtrykk, og generelt er de mindre stressa. Hvorfor det er sånn, det er litt mer usikkert. Det finnes flere teorier. Den mest opplagte, det er jo at de som bor i nærheten av grønne områder, de har mer tilgang på dem, og derfor beveger de også mer på seg. De benytter seg av grøntarealene, og det har en positiv effekt på helsa deres. En annen teori, den handler om at naturen, den inneholder flere bakterier og virus og andre ting som på en måte trimmer immunforsvaret vårt. Og når vi er på sånne områder hvor det ikke er helt sterilt, hvor det er bakterier og andre naturlige ting, så har det også en slags positiv effekt på immunforsvaret vårt. Men svaret kan også ligge i disse trærne her. De produserer nemlig naturlige antibiotiske stoffer, såkalte fytonsider, som kan bidra til at vi får bedre helse når vi befinner oss i områder som dette. Så har vi jo alle kjent på at det å være i skogen, det roer oss ned, det reduserer stresset. Og nå er også det vitenskapelig vist. En gruppe forskere så på hvordan kortisolnivåene, altså dette stresshormonet, påvirkes når vi er ute i naturen. Og det de fant, det var at hvis man var ute i naturen 20-30 minutter daglig, så hadde man mye lavere nivåer med kortisol enn de som ikke var ute i naturen. Og lavere og mindre stress over mange år, det fører utvilsomt til bedre helse, bedre hjertehelse, lavere blodtrykk og lavere forekomst av hjerte- og karsykdom. Rådet er derfor enkelt og klart denne gangen her. Kom dere ut, nyt den flotte naturen. Her i Norge har vi massevis av det. Helsa di har utvilsomt godt av at du beveger deg ute.